Hallo. Jeg snakker med nå. Det er Frode Ånonsen som snakker med nå. Frode Ånonsen, og du vil være med på tannlegen? Ja, jeg vil være med på tannlegen, jeg. Du begynner med en femmer? Ja. Jeg får en ener, men det var på andre kast. Ja, bare kjør på. Begynner med seks da, da får du en 4, 10, 14, 19, 25, 28, ja. 31, 35. Ja. Og så kommer en av en. Ja, det var sunn det. Men nei, ja, sånn er det. Men nei, jeg må bare få si en ting. Ja. Sånn, så hender en idiot at det ser rett ut og ringer inn og la ut det. Jeg må bare si, jeg må skrøyte over programmet, for det er ikke så lett å lage et program. Og jeg synes det er skikkelig bra tilbud for ungdom i dag. Ja. Hvis det er, dere skal skrøyte over programmet. Du kan bare to brus siden du vil skrøyte over. Du, det synes det er kjekt når folk sier sånn. Ja. Ja, jeg må få stikke hovedet inn, jeg også. Du vet, det har jo også litt med budsjetter å gjøre. Dette programmet her, det koster ingenting, bortsett fra det arbeidet som vi legger ned i det. Ja, det er det jeg sier. Ja. Jeg synes det er skikkelig tøft, jeg. Og skulle NRK lage et sånt program, så ville det koste ca. 2 millioner, ca. Ja. Nei, bare sier... Vi har rett og slett ikke råd å gjøre det bedre enn det vi gjør, altså. Ja, nei, bare sier stå på og kjør videre. Takk for det, og regner med at vi skal klare å få bedre utstyr og alt sånt i løpet av neste år. Ja, det håper bra ut. Du kan få to brus siden du ville skøyte. Ja. Ja, hvor er det? Hva finner dere henne da? Nedre Blåsenborg 3, nedenfor bytekstrakkostasjonen i Federsgata. Ja, eller ok. Du kan få tre brus da. Ja, greit. Ha det bra. Ha det bra. Hallo? Og slutter med det jævla programmet. Det var en negativ. Han ville ikke ha med. Nei, det ville vi ikke. Men... Hallo? Hallo? Hva snakker vi med nå? Jung Liv? Nei, Jung Li. Jung Li? Ja. Ja, og du vil være med på konkurrensen? Ja. Begynner med en 6. Ja. Og en 2 blir 8. Ja. Og en 2 blir 10. Og en 6 blir 16. 6 blir 22. Og en 5 blir 27. Og så fikk du en 1. En ena, så er jeg ute av spillet. Ja. Ja. Det er ikke sunt for å ta på at det er så positivt. Jo, det er jo det. Du skal få en ny sjanse siden det er nytt av satsen. Ja. Eller med en 4. Og så en 5. Vi har 9. En 5. Det blir 14. Og en 4. Det blir altså 18. Og 6. Det blir 24. Og så kommer en av en. 4. Ja. Det var sunn det. Ja. Nå kan du nok få flere sjanser. Men du kan sende hilsninger hvis du vil. Ja, jeg vil hilse til en venn som heter Svi. Så vil jeg hilse til Bong. Så vil jeg hilse til Lisa. Så vil jeg hilse til foreldrene mine. Ja. Så vil jeg hilse til alle kjente. Og dere som sitter på TV-programmet. Takk for det. Ok, godt nyttår. Ja, ha det bra. Ha det. Hallo? Det er Elisabeth Tønnesen. Du vil være med på konkurrensen. Ja. Vi begynner med en 6. Ja. Og en 1. Men du har på andre kast for å få en ny sjanse. Ja, det får du i hvert fall. 6. Ja. 1. En sjanse til. Ja. Vi begynner med 6. Det blir ikke kule. Og du får en 3. 9. Ja. Og så kommer 1 av en. En sjanse til. Ja, vil du... Det blir ikke godt kule. Ja. Liker du så godt kule? Vil du ha en kule da? Ja. Ja. På to! En cola kan du få! Ja vel! Ja! Og så er det slett hvis du trenger det. Og det trenger du nå. Ja. Kan aldri få med det. Er det noen du vil hilse der? Far og mor. Ja. Og dere to. Takk for det. I studio. Ja. Og klassen. Ja. Ok. Og til slutt godt nyttår. Ja. I like måte. Ja. Ha det! Ha det bra! Hallo! Hallo, ja! Jeg snakker med nå. Ja, det er Nederland. Nederland? Hva er han? Det er Nederland. Ja. Ja? Navnet ditt? Hva er det du sier? Jeg heter du mer enn Nederland. Mer? Ja, Pål. Pål Nederland, ok da. Pål Nederland, og du vil være med i konkurrensen. Ja. Du begynner med en 6. En 4, 10, 15, 18, og da kom en av en. Hæ? Du røyker ut, men det var så tidlig. At du får få en ny sjanse. Ja. Du har en ener, det var en kjedelig. 4. Og ener. Jeg går videre.
Du går videre. Det var god. Du kan ikke gå videre til dette bygget igjen da. Nei. Vi fikk jo så mange sjanser også. Ja, to sjanser burde holde. Vi var jo en av det andre kast jo. Ja, men du har jo mistet før også. Åh, du mistår jo. Ja, ja. Hvor mange kast hadde han, Erik? Fem, var det det, eller tenk? Fem. Ja, det får holde. Eller, det er egentlig Erik som bestemmer. Jeg vil ikke si noe, men jeg synes det holder. Men det holder, jeg synes det holder med fem kast, altså. Ja. Du kan sende hilsen av hvis du vil. Hæ? Du kan sende hilsen av hvis du har lyst til det. Ja, jeg vil sende det dere to. Takk for det. Ja, for det er god jul. Ja. De kan nytte om å si nå. De kan nytte om nå. Ja. Ha det bra. Hei. Ja. Hallo. Ja, hallo. Nei, jeg spiller det hele tatt. Jeg vil bare skreide av det, tror jeg. Du vil skreide av oss? Ja, jeg går til opp i året. Jeg er 40 år, og jeg synes jeg vil gjøre meg et godt program. Ja, vel? Vil du være med på konkurrensen vår? Ja, jeg kan prøve. Ja? Hva heter du forresten? Ja, Bjørn Arnesen. Bjørn Arnesen? Ja. Og jeg begynner med en 4-er. Ja, vel? Jeg prøver en 3-er, du gjør en 7. Ja. 4-er, Bjørn 11. Og en 13. Og så kom 1-eren. Ja, det er gitt. En gang til. Ja, det spiller ikke noen rolle, men kommer han til sånn. En 3-er. En 4-er. 7, og så 1-er. Åh. Åh, det var 30 kast. Det var sunn. Ja. Ja, men det er ikke det som var point, vi ville bare si det. Men følger jeg sånn min i år, så. Ja. Så gjør det godt. Ja, takk for det. Ja. En gang du vil hilse til. Ja, gjør det rett. Jeg hadde ikke hilse til dere to. Ja, jo, takk for det. Det er han som står på en kamera. Ja. Ja. Ok. God, ja. Ja, ha det bra. Hallo. Hei. Jeg snakker med nå. Rune Bø. Rune Bø? Ja. Ja, du vil jo være med på konkurrensen. Klart det. Gjennom med 2 år, så får du en 4 eller 6. Ja. Og så kom 1 av en på 3. kast. Ja. Gjennom med en 1 av. Det var en dårlig start. 1 av en dårlig start. Ja. Gjennom med en 2 år, så kommer 1 av en. Hele 10 av 1 av en. Det var ikke noe kjekt. Det var ikke kjekt. Men jeg kan ikke bare få 1 siste sjans. Du må ikke se på meg, Erik. Du er sjefen, jeg sier. Ja, jeg sitter og ser hva dere gjør. Bare en sjans. Nå snurrer du på hendene. Ja. Der kom en av en. Du var feil med de ene nå, Erik. Ja. Ja. De enda selv har sikkert blitt brukt opp på de som hadde så gode kast. Det er sikkert det. Ja. Ja. Det var jo litt dumt, det. Det var veldig, veldig dumt. Ja, men det kan ikke gjøre det. Ja, det kan det. Er det noen du vil hilse det, da? Jeg skal si noe til han tulling som står bare og klagte av dere. Ja. Men jeg synes dere var skikkelig bra programledere, og jeg vil se at den tullingen bør slutte. Ja, jeg sier også det at hvis de ser på og synes det er så dårlig, så er de dumme de. Hvis de sitter og ser på og synes det er så dårlig program i hvert fall, det er jo bare dumt. Ja, for det er ikke så lett. Nei. Jeg er litt nervøs også når det er fullt av folk som sitter og ser på. Ja. Det er ikke så greit noe Marelin vil si noe igjen. Ja, vet du at når jeg sitter og ser på NRK, mm? Og det er et program jeg ikke liker, mm? Så slår jeg av, jeg. Ja, det er mye lurere det. Men jeg synes også det er mye lurere. Mm. Ja. Det er derfor du kan slå av TV-en. Det er derfor det er av, på og avknapp. Ja, og så er det så mange kanaler på kabelnettet, så jeg kan ikke forstå hvorfor du skal sitte og se på en kanal du ikke liker. Mhm. Da må du se på den du heller liker. Ja, det synes jeg også er lurt. Mm. Men det er jo ganske mange som ringer i hvert fall, og det synes vi jo er et godt tegn. Ja. Ja. Mm. Synes du han skal få en liten premie her nå? Du kan få en brus fra... Altså en reflekser. Mm. Ja, det gjør det reflekser de, kjermen. Mm. Sånne reflekser, sånn dykkende reflekser, vanlige reflekser. Ja. Ok. Ok. Hvor var det du kom og hentet her? Ja, til nedre Blåsenborg 3, rett ned forbi Texaco-stasjonen. Ok. Ja. Ok, jeg vil hilse deg dere to som sitter der inne også. Takk for det. Jo, takk for det. Ha det. Ha det bra. Ha det. Ja.